I denne video så skal vi takle litt tolking av forskjellige grafer på en koordinatsystem. Og de eksemplene blir litt sånn praktisk-aktig. Så vi skal gå tur, vi skal sammenligne noen togger og vekst av personer. I neste video så skal jeg takle hvordan du kan tolke en graflinje på en koordinatsystem for å finne ut funksjonen som tilhører denne graflinjen. Men den første blir praktiske eksempler, så det blir ikke noe matte egentlig, men bare lesing av grafer. Så den første eksempel blir at to personer skal gå tur. Vi har den blå personen og den grønne personen. Og x-aksen er tid. Det er minutter ganger tid. Og y-aksen er avstand i kilometer. Så når vi går oppover den veien, så har vi gått lengre og lengre kilometermessig. Og når vi går den veien på grafen, så har vi brukt mer og mer tid. Så da skal vi lese den blå strekning og den grønne strekning og prøve å sammenligne litt de to og prøve å si så mye vi kan om blå turen og grønn turen. Så det jeg anbefaler nå er bare trykk på pause på videoen og sitter og bare tenker litt selv over hva du markerer med de to forskjellige turer. Og så kan du starte videoen igjen, og så skal jeg snakke litt om det. Så trykk på pause nå. Så nå har dere tenkt forhåpentligvis over de to forskjellige turer og prøvd å tenk litt, hva kan du skjønne av turene fra graflinjen? Vi kan se litt først på den blå strekningen. Jeg tror en av de mest interessante ting om denne strekningen er den flatt linje her. Så vi kan takle den først og tenke litt, hva betyr det? Fordi hvis vi går bortover, helt flatt i denne retning. Så vi bruker tid, fordi x-aksen er tid. Så vi bruker tid, men siden vi går ikke oppover, så har vi ikke gått noe lengre. Så vi får ikke flere kilometer i turen i denne strekningen her. Så det må bety at de har tatt en pause, satt ned og spist noe, eller kanskje bare satt ned. Men i hvert fall i de 20 minutter, fordi hver rute bortover med X er 10 minutter. Så i 20 minutter har de bare satt fast. En annen ting å merke er at Den er ganske bratt her, og ganske bratt her også, og mindre bratt her. Så når grafen er bratt, det går oppover fort, det betyr da at de går fortere. Fordi da blir det, for eksempel her er det, det har gått fra starten til denne punkt her. Det har gått 20 minutter, og så har det gått 3 kilometer. Og så vi husker at denne del så har det gått ingen sted i 20 minutter. Så ikke fort i det hele tatt. Men opp her så har de brukt 10 20,
30, jeg har brukt 40 minutter og går bare 1 kilometer fra her til her. Så 1 kilometer og 40 minutter. Så det har gått mye tregere i denne strekning. Kanskje de gikk oppover en bratt fjell. Eller kanskje de var bare litt latt. Så i blå strekning så har vi litt rask tur. Pause. Går rask igjen. Og så går langsom. Ok, så over til den grønne. I den grønne tur så vi merker at det er mye mer jevnt. Og de starter ut ganske langsom. Og så i denne strekningen går litt fortere. Og til slutt går enda fortere mot slutten. Og de har ikke tatt en pause. Hele tiden den grønne strekningen har gått. Fordi det ligger ingen sånn flatt linjer her. Og de to har gått akkurat det samme lengde. Begge to har gått 7 kilometer. Og begge to har brukt 100 minutter. Fordi de minuttene er ganger 10. Det står her, minutter ganger 10. Der. Så sier de har gått samme strekning, 20 kilometer, og brukt samme tid, 100 minutter, men turene har vært veldig forskjellige. Og vi kan bare spekulere hvorfor. Men, så det var første eksempel om tolking av grafer. Nå skal vi gå over til en togtur. Så her har vi to forskjellige tog. Tog 1 og tog 2. Tog 1 stopper ved alle stasjoner. Og tog 2 er sånn ekspresstog. Og den bare går rett til destinasjonen. Så og her er spørsmål. Hvilken graf representerer tog 1? Og hvilken er tog 2? Igjen, trykk litt på pause. Tenk litt over det. Den er ganske enkelt. Men tenk selv, og så skal jeg forklare neste. Så jeg tror alle de fleste fikk den ganske kjapt. Det er en enkelt eksempel, og hvis du skjønte hva vi gjort på den tur hvor vi gikk, så den blir enda enklere. Fordi selvfølgelig, den ekspresstog som stopper ikke ved alle stasjoner, det er den litt gulaktige strekning. Og den andre tog som stopper ved alle stasjoner er den oransje strekning. Så du merker at de kjører, hvis du merker hvor bratt den er, og hvor bratt den andre er når den kjører. Så de kjører med samme hastighet når de kjører. Men den som stopper ved alle stasjoner har sånne pauser hvor folk går av og på. Og det er de flatt linjer her. Ganske enkelt. Så nå kan vi gå over til vekst av 3 forskjellige personer. Så her har vi 3 forskjellige graflinjer som representerer 3 forskjellige personer. Og x-aksen er tid i år. Så når vi går den veien, så det er en rute er 1 år. Og så y-aksen er vekst. Så når vi går den veien, så vokser de personer med, ja, vi kan bare si centimeter. At en rute oppover er 1 centimeter. Og så de grafene er veldig ulikt. Og spørsmålet er, hva kan vi si om de 3 personer basert på grafene? Så trykk på pause,
og tenke litt. Og det vi egentlig etter hva slags alder for eksempel person 2, person 1 og person 3. Så trykk på pause, tenk over det selv, og så kom tilbake, og så skal jeg forklare igjen. Ok, så nå er vi tilbake. Og vi kan ta først den røde strekning. Og for å håpe at dere skjønner at de pilene her, de ikke med på grafen. Det bare at de peker ut mot de tallene her. Så person nummer 2, de vokser ganske mye over de årene. Og de grafene har jeg bare lagt, så de ikke nødvendigvis koblet med virkeligheten, men de skal bare illustrere forskjellige situasjoner. Men person nummer 2 har vokst litt over 4 cm over de årene. Og når vi vokser, så det stort sett når vi barn og ungdommer. Så vi kan ikke vite helt hvilken alder de men de må være enten barn eller ungdom, siden de vokser så mye her. Når vi ser på den gul strekning, den kanskje litt vanskelig å se, men den ligger helt flat. Helt flat. Da tenker jeg at det må være en person som er ferdig å vokse, men ganske ung enda. Så kanskje noen som i sånn 20 år gammel, opp til 30 år gammel. Og så har vi en blå strekning, som ligger også ganske flat, men den går litt nedover. Så nå det at vi blir kortere. Og det når vi blir eldre. Fordi når du ferdig å vokse, så tyngdekraften, den drar på deg resten av livet, og sakte drar deg litt nedover. De fleste har merket det at besteforeldre ikke så høy som de var når de var yngre. Så nummer 3 må være noen som eldre og har begynt å bli litt kortere. Nummer 1 kanskje noen fra 20 til 30 år gammel. Og nummer 2 må være barn eller ungdom som fortsetter å vokse. Så det var sånne praktiske eksempler over tolking av grafer. Men i neste video så skal vi legge til noen grafer hvor vi skal se på grafen og finne ut hva den funksjonen, så hva den mattestikk som beskriver denne graf. Og det blir andre type triks at vi bruker for det. Så du ser det i den neste video. Hvis du etter flere mattevideoer, husk å besøke vår kanal Mattehjelp 9. Og her kan du finne våre videoer organisert i spillelister for forskjellige temaer i matte. Kanalen under bygging, så vi legger ut videoer litt og litt. Sluttmålet å få dekke hele 8., 9. og 10. pensum. Vi ønsker tilbakemeldinger, så hvis du har noen kritikk eller ros, alt er ønsket. Også, du kan få lære hvordan du best bruker denne kanalen og lettest finner det du etter med denne videoen her. Og den beskriver den link som ligger under, som en PDF-indeks, som skal være veldig nyttig å finne ut hva oppe i de videoene. Så det egentlig den raskeste måten å finne frem til det du etter. Så alt blir oppdatert etter hvert. Det kommer flere videoer, og takk at du har brukt Mattehjelp 9.